Myelomatose en kreftsykdom med utgangspunkt I en type celler I beinmargen, såkalte plasmaceller. Årlig det om lag 400 nye tilfeller av sykdommen. De fleste I alderen 65 år og eldre, og 25% 60-65 år. 15% yngre enn 60 år. Forekomsten litt høyere blant menn enn blant kvinner. Sykdommen skyldes sannsynligvis genfeil. Hvorfor den eller de oppstår, vet man ikke. Stråling, virus og miljøgifter kan spille en rolle. Arvelige faktorer ser ikke ut til å være av betydning. Kreftsykdommer skyldes sannsynligvis endringer I cellenes gener. Endringene kalles mutasjoner og innebærer at genene har for mange eller for få byggestener, eller at de kommer I feil rekkefølge. Mutasjoner kan inntreffe spontant eller skyldes ytre påvirkninger. Arvelige faktorer ser ikke ut til å være av betydning ved myelomatose. Beinmargen den porøse svamplignende kjernen av knoklene. Her blir kroppens blodceller laget, ca. 500 milliarder hver dag. Stamceller, også kalt morceller, I beinmargen opprinnelsen til tre hovedtyper av blodceller. Røde blodceller som frakter oksygen omkring I kroppen, blodplater som stopper blødninger, og hvite blodlegemer som bekjemper infeksjoner. Plasmaceller en type hvite blodlegemer som lager antistoffer, også kalt immunglobuliner. Myelomceller plasmaceller som vokser ukontrollert. De produserer store mengder av en type immunglobuliner. Myelomcellene fortrenger produksjonen av antistoffer fra normale plasmaceller og andre hvite blodceller samt røde blodceller og blodplater. Redusert produksjon av normale antistoffer medfører økt risiko for infeksjoner. Færre røde blodceller gir lav blodprosent, også kalt anemi, og færre blodplater kan gi økt tendens til blødninger. I skjelettet det celler som bygger opp beinvev, kalt osteoblaster, eller bryter det ned, kalt osteoklaster. Ved myelomatose endres balansen mellom disse cellene slik at de nedbrytende cellene dominerer. Det svekker skjelettet, og kan føre til skjelettsmerter, benbrudd og for mye kalsium med kvalme, treg mage og nyresten. Myelomcellenes produksjon av unormale antistoffer, kalt paraproteiner, skader nyrene. Det kan gi slapphet, kvalme, økt væske I kroppen og kløe. I prøver av blod og urin vil man kunne finne høy senkning, lav hemoglobin, økt nivå av kalsium, nedsatt nyrefunksjon, høyt innhold I blod av antistoff fra myelomceller og deler av antistoffer fra myelomceller I urin. Ved undersøkelse av beinmargen finner man myelomceller, og på røntgen og CT-bilder kan man se tegn til svekkelse av skjelettet. Cytogenetiske undersøkelser en prognostisk betydning og kan være nyttige for å velge riktig behandling. Eksempler karyotyping, hvor man studerer kromosomenes struktur, antall og sammensetning, og FISH, altså Fluorescence in Situ Hybridization, hvor man påviser varianter av ett eller flere gener med fargemerkede DNA-biter som binder seg til den bestemte varianten. En oppsummering. Myelomatose en kreftsykdom med utgangspunkt I plasmaceller I benmargen. Sykdommen forekommer hyppigst hos personer som 65 år og eldre. Myelomcellene fortrenger produksjonen av andre blodceller. Og myelomatose påvirker også nyren og skjelettet. For å stille diagnosen og vurdere sykdommens omfang undersøkes blod, urin, benmarg og skjelett. Det nyttig å kartlegge myelomcellenes kromosomer og gener for å få vite mer om prognosen til den enkelte.